Et av Norges historiens største oljefunn, Johan Sverdrup, skal sysselsette tusenvis og gi store inntekter til staten de neste 50 årene. Både nasjonalt og lokalt bidrar prosjektet med arbeidsplasser. Det betyr mye for de som huser prosjektet, for eksempel Aibels verft i Haugesund. Det betyr enormt mye, fordi nå de siste undersøkelsene viser at en arbeidsplass på Aibel, det gir opp til 4 arbeidsplasser på land. Og det er jo både underleverandører, det er hoteller, det er restauranter, det er hele regionen. Totalt sett i Johan Sverdrup så har vi jo i utbyggingsfasen ca. 70% norsk innhold i hele prosjektet. Og totalt sett så har det til enhver tid jobbet rundt 12-14 000 mennesker hver dag med Johan Sverdrup. Og at en stor del av det faktisk tilfaller norsk industri er jo veldig kjekt. Det er kjekt først og fremst fordi det viser at norsk industri er konkurransedyktig da. Og så er det jo mye kjekkere for oss også liksom, å se at det faktisk det gror frem. Og vi har jo vært med å liksom, holde liv i en stor norsk industri som en del av Johan Sverdrup da. Høy aktivitet viser også igjen på statistikken til NAV Rogaland. Vi er inne i en periode med en veldig gunstig utvikling. Nå har vi hatt en oljesmell som alle kjenner til, og ledigheten har vært ganske høy. Og nå er brutto arbeidsledigheten 3,5%, og vi nærmer oss gjennomsnitt av landet. Så det er i ferd med å skje en normalisering. Det er dette som er så spesielt med sykliske perioder. Jeg vil si det påvirker enormt akkurat når det skjer, for det skjer så fort. Det var jo kjennetegnet når det skjedde denne gangen, at i løpet av veldig få uker så ble det klart for oss at dette var en større ledighetsøkning enn det vi var vant med. Og da merker du det veldig godt på psykologien. Det treffer selvfølgelig kraftig direkte inn i olja, men også andre bransjer og andre folk som er på utsida blir berørt av det. Så psykologien i området var krevende en periode. Norsk industri har kuttet kostnader og blitt konkurransedyktig med internasjonale leverandører. Derfor vinner de kontrakter. Men så vi at Aibel gjorde noe lurt. De fant ut hvor mye det kostet å produsere stål i Polen. 67 timer for 1 tonn. Og så regnet de på det og fant ut at hvis det skulle være lønnsomt, så måtte man gjøre det på 42 timer her i Haugesund. Så gikk fagarbeiderne og ingeniørene sammen og fant løsninger, automatiseringsløsninger, effektiviseringsløsninger, og nå leverte de på 38 timer. Nesten halvering av Polen. De norske leverandørene har jo vunnet frem i en konkurranse, og det er en konkurranse som når vi evaluerer, så evaluerer vi på totaliteten, inkludert kost og plan. Og det er klart, noe av det vi satte vår lit til norsk industri, er jo at de faktisk leverer på kvalitet og på tid. Og da er det jo ekstra kjekt å se at de faktisk også leverer på de dimensjonene. I april ble det kjent at Aibel har vunnet nok en kontrakt for Johan Sverdrup fase 2. NAV-direktøren er ikke i tvil om det vil være behov for kvalifisert arbeidskraft i oljeindustrien i lang tid fremover. Nei, vi tror at teknologien gradvis vil erstatte en del arbeidsplasser. Samtidig er vi jo inne i en utvikling der det blir flere og flere eldre, eller sagt på en annen måte, det blir færre og færre som er unge nok til å delta i arbeidsmarkedet. Så vi er ikke sikre på at digitalisering vil bety at det ikke er arbeid for alle, men tror tvert imot at det vil skape en del nye muligheter som gjør at det kanskje blir fortsatt mangel på arbeidskraft.